Ukas siste panelsak avsluttes med en gladmelding fordi reality-deltaker i Robinson, Paradise Hotel og bloggerne Kristin Gjelsvik har gifta seg med Paradise Hotel-kjæresten Dennis Poppe. Finn fram Kleenexen, for det her blir romantisk. Jeg liker ikke de spilleautomatene da. Jeg vinner jo alle en drit. Skal vi ikke bare gifte oss, eller da? Gifte oss, da. Nei, de kommer til å bli så sur hjemme, men ja, jeg er med. Vi kjører showet, da. Du kan ikke si det. Ja, mener du det? Ja. Seriøst? Er ikke det sånn kapell rundt om? Kødder du, skal vi det? Vi skal gifte oss, for faen. Det skal jo være oss for alltid, uansett, og det var jeg selvfølgelig med på. Du gleder jo til å bare committe deg selv til meg for resten av livet. Og så strippeklubb etterpå. Ja, selvfølgelig. Ja vel, hva faen i helvete da? Hva skal vi nå? Jeg vet da faen ikke hva du har dratt meg med på. Vi skal faktisk gifte oss, vi. Halleis, show i Vigo. Åh, romantisk. Det var da fra TV3-programmet Norges beste forspill. Men her så vi jo bare en liten sånn tease. Vi kan jo få et bilde fra selve vielsen også. Pilgård. Pilgård som forlover. Var Pilgård forlover i ditt bryllupoeng, Borg? Nei, men jeg ser nå at jeg skulle ønske at jeg hadde gifta meg i Vegas. Jeg synes jeg er så søt. Jeg elsker Kristin og Dennis. Du gjør det? Ja, jeg gjør det. Jeg synes hun er helt fantastisk. Jeg synes hun er en av de morsomste, kuleste bloggerne. Men jeg hadde... Ingen... Er du programforpliktet til å si det, for at hun blogger på side2.no, og du er redaktør der? Nei, jeg er jo ikke det. Men forresten, Anna Rasmussen gjør også det, bare sånn at jeg ikke stukket inn den. Nei, jeg liker Kristin. Kristin er så, hun er så utrolig ekte og ufiltrert, og det liker jeg veldig godt med. Det er ikke en sånn stiv klassisk. Nei, hun bjuder på, altså. Vi liker jo damer som bjuder på. Ja. Ja, det har jo du. Ja, det gjør vi. Kristin og Dennis traffer hverandre jo på sesongen som jeg var med. Din sesong, ja. Men det er bra folk, liksom. Ja, veldig bra folk. Jeg regner med ingen av det. Altså, er du gift, Stian? Nei, jeg er ikke gift. Nei, det er ikke gift. Ingeborg, er den eneste gift her forlover. Hvis dere skulle hatt en kjendisforlover, hvilken kjendisforlover ville dere hatt da, om det ikke var Petter Pigård? Kan vi velge kjendiser i hele verden? Hele verden. Frodo. Frodo. Ingeborg. Victoria Beckham. Ja. Ja. Nå ble jeg veldig... Ja, for jeg hadde fikk så løst på Petter Pilgaard. Han er verdens morsomste mann. Ja. Ja.